Selv med klare formaninger fra sidelinja, Jerv 1919s nestbeste sleit med å skape trøbbel for FKH-rekruttene i opprykkskampen på Jervbanen fredag kveld. Riktig nok hadde de gule og blå sine visitter i FKHs 16-meter, men det som vakte mest uro og oppmerksomhet i første omgang var da det ble etterlyst lege etter at det ble fryktet fingerbrudd hos FKH-keeper Helge Sandvik. 31-åringen gjennomførte imidlertid kampen. De unge lagkameratene hans var altså best for pause og hadde flere muligheter, men det ble med VA-buen Mathias Kjoland sin skåring etter 13 minutters spill. Dermed kunne FKH-rekruttene gå til pause med forvissning om at 3. divisjonsdrømmen var kommet ett steg nærmere. Forutsetningene før kampen var greie. Så lenge FKH-spillerne gjorde jobben sin selv, kunne ikke opprykksrivalene Kopparvik og Bryne 2 passere Haugesundslaget. Når det gjelder Jerv 2, så kunne de med seier ha vunnet pulja, men opprykk var umulig all den tid A-laget da hadde spilt i samme divisjon. Tarje Holm, mister Jerv på mange måter. Hvem holder du med i denne spesielle kampen her? Det er vel første gangen på mange år at jeg ikke holder med Jerv, men i dag må jeg si at jeg har et hjerte for FKH. Hvorfor er det sånn akkurat i dag? Jo, for det er samarbeidsklubben vår, så med de beste spillerne må jo få bedre matching på FKH, så derfor så tror jeg at det er det beste. Og det våger du si i den jakka, altså? Det våger jeg å si. Og dermed kunne Tarje Holm applaudere da den tidligere Jerv-gutten og goalgetteren Sondre Klausen Øvrebø satte inn 2-0 6 minutter etter pause. Senere i omgangen ble det både 3- og 4-0, og dermed var det aldri tvil om at FKH 2 neste år spiller i 3. divisjon. En som også fant grunn til å takke den lille Måkeberg-klanen på Vestre, var FKH-keeper Helge Sandvik, som legger opp etter sesongen. Helge Sandvik! Helge Sandvik! Helge Sandvik! Helge, det er ikke verst måten å gi seg på, i alle fall i to årlags sammenheng, dette med opprykk. Nei, det er godt å ta med seg et opprykk inn i pensjonistlivet. Det så litt spennende ut for din del i starten der. Hva skjedde med fingeren din? Nei, jeg landet på den litt innen køen, og så kjenner jeg det er noe gale. Så stikker han ut, rett ut. Så nå ser det igjen litt spøt ut med A-kampen som kommer da, hvis du skulle bli hevet innpå som en gest i det minste i slutten? Ja, hvis han, jeg regner med det roer seg greit, men hvis han er sånn som han er nå, så tror jeg ikke skal stå noe eliteseriekamp med en hånd. Så akkurat det var litt kjedelig opp i det hele? Ja da, men jeg regner med det tar ikke all verdens med tid, så er jeg tilbake. I FKH-garderoben kunne en stolt Christian Grindheim takke spillerne etter den overbevisende 4-0-seieren. Den ferske FKH 2-treneren hadde all grunn til å være fornøyde, både med de etablerte og de unge lovene. Christian, for en start på trenerkarrieren, opprykk på første forsøket. Hva tenker du til denne kampen her? Nei, jeg tenker at det er vel fortjent. Vi har vært det beste laget i avdelingen. Egentlig så vil jeg bare si at jeg er veldig stolt over dere. Det er hele klubben som bestemmer seg om vi skal opp. Og så kom vi inn i sesongen med 14-15 mann. En lang tid skal det. Men den jobben dere har gjort har vært helt fantastisk. Så nyte, så tar vi en kjentefeiring på mandag med kaka og brus. Denne kampen ble jo sånn hauset opp på forhånd, men så ble det aldri spesielt spennende. Det er alltid en nerve der på 1-0. Når det åpner seg opp litt og du får en Martin Samuelsen inn på det, så kan herje litt, så snur kampen og man skår to kjappe, da er det ferdig. Men det var altså ikke bare Martin Samuelsen som glitret mot gammelklubben Jerv 1919 i går. Sondre Klausen Øvrebø har vært en av de aller beste rekruttene i opprykkssesongen. Sondre, du er toppskårer for FKH 2 i 4. divisjon denne sesongen med 16 skåringer, og du fornekta deg ikke i dag heller på 2-0 der? Nei, det var deilig å få det andre målet der. Sett litt spiker og en kiste opp, men det er litt baktunge og fikk litt imot, så det var deilig å få den andre skåringen i dag. Mot, hva skal jeg si, gamle lagkamerater, du er jo Jerv-gutt. Ja, jeg har ekstra deilig da. Det sies jo at du får, hvis du er heldig, maks en sånn spiller som dette opp i A-troppen årlig. Er det flere enn en som ligger godt an her nå? Jeg vet av erfaring selv at det nåløya er trångt. Men det er mange som har potensialet, så får vi se
hvem av de som tar steg opp. Hvor mange som har mulighet. Hvor spent var du før kampen i dag? Nei, jeg har kjent på nervene i uka nå sikkert, men kjente pulsen bygde seg opp allerede i dag når vi våkna, så det er ekstra deilig å vinne kampen i kveld. Hvor viktig er det for deg personlig til å få spille 3-divisjonsfotball i stedet for 4-divisjonsfotball neste sesong? Nei, det blir jo meget bra på utviklingen min og på de andre på laget, så det er et stort steg på oss, så det er viktig. VR-buen Mathias Kjoland fikk sin A-lagsdebut mot Tromsø i juli. Kapteinen for FK Hårekruttene fant grunn til å berømme lagkammeratene etter det fortjente opprykket. Alle skal få en klapp på skulderen for det vi har gjort nå i høst. Og at vi blir belønnet med opprykk, det er så deilig. Det virker som en voldsom sammensveis og fine gjeng dette her. Ja, det er blitt en veldig bra gjeng. Vi har vært mye sammen i år på denne høsten her, og fått bygget et bra lag, så dette er jo bra. Hvor tid får vi se deg på Haugesund Sparebank Arena med de store gutterne? Jeg vet ikke, så fort som mulig, forhåpentligvis. Hva har denne sesongen gjort med deg som unge trener? Har det gitt mer smak? Har du fått større ambisjoner? Nei, driter lei av de. Nei, det har vært fint. Det er en fantastisk gruppe å jobbe med. De er veldig lojale, nesten litt for lojale. Jeg må av og til si til dem at de må snakke oss litt imot, men de gjør jobben 100%, og de vil opp og frem, og det er det som er givende, det er at det er unge gutter som vil opp og frem, og da hjelper de så godt du kan. Den slepne venstrekanten Sander Håvik Innvær vil også opp og frem. Den driblesterke bømlingen stod bak både 3- og 4-0-målet, der spesielt det første ikke var noe tap-in. Nei, det øver på den kvaren, vet du. Du spilte en god kamp på venstreflanken der. Hvordan opplever du dette spennende oppgjøret selv? Nei, det var lett. Det var ikke mye motstand her. Ble det lettere enn forventet, altså? Ja, det var lettere enn forventet. Hvor god følelse er det at du skal få spille 3. divisjon neste år? Ja, veldig god følelse å spille mot bedre folk. Hvor langt strekker ambisjonene dine seg? Ja, så høyt som det går. Liverpool. Foreløpig så virker det ikke som Christian Grindheim sine ambisjoner er like høye som Innvær sine. Etter startsuksessen din som trener her nå, hvor tid ser vi deg på sidelinje og på A-laget? Nei, det blir sannsynligvis aldri eller mange år til. Oh, no!